Til dere som elsker Bøkeskogen som ligger på rad på toppen bak byen, og til dere som spaserer ned til Reve for å ta danskebåten. Til alle dere som bor i byen som er velsignet med Farrisvannet. Larvik har nå fått DAB Digital Radionett med P1, P2, Alltid Nyheter og et 20-talls andre kanaler. Vil du vite mer om når digitalradio kommer der du bor, sjekk radio.no.